litt, ja. Litt kjedelig scoring de får tidlig, synes jeg. Litt unødvendig veggspill, og så ligger vi for så vidt greit. Vi skal jo ligge lavt, det gjør det stort sett greit. Da vi litt fortsatt alt for dårlig, eller litt for dårlig, eller alt ettersom fremover. Når vi har muligheten, så må vi være mer presise. Men gutta jobber, de gjør sitt ytterste, og mer kan vi ikke forlange Nei. Den fasen vi har nå. Så. Nei, altså den siste delen av andre omgang, synes jeg var faktisk litt fascinerende. Ja, nå har vi møtt de to beste lagene, på en måte, og ser at det Det kan være muligheter utover, så vi graver Ser oss ikke ned. Ser du at laget vokser på noen måte? Ser ja, du altså, laget har noen vokser på en måte, og de skjønner på en måte, de gjør det vi enige om stort sett, så det bra. Ja. Så, vi graver oss ikke ned, selv om det jævlig surt å tape to første kamper. Så, sånn det når den fotball. Sånn det. Nei, men det var spennende. Jo, det var jo så, det. Helt til den siste kom der, så var det jo faktisk litt spennende. Det var det, altså. Takk. Takk for det.